Ja, velkommen til Jesus Venner. Vi er kjent for å synge en del og prise Jesus. Amen, takk og lov.
tenk hvilken herlig dag det blir. Og jo mer tiden går, jo nærmere kommer vi denne dagen som vi har ventet på. Da Jesus med sine engler sender bud ut over hele jordriket for å samle hans utvalgte fra de fire vindretningene. Øst, vest, sør, nord. For å samle de til bryllup i det himmelske Kanans rike. Og der er det ingen sorg, ingen sår, ingen smerte, ingen lengsel lenger. For der er vi mettet av jubelsangens toner. Halleluja. Og vi skal juble og synge sanger om Jesus hele dagen. Akkurat sånn som vi gjør her. Bare det at det blir 10 ganger sterkere. Halleluja. Og vi skal skinne og lyse slik Jesus gjør. Slik som vi gjør her. Bare mye sterkere. Amen. Og noen skal skinne som stjerne, noen som måne, og noen som sol. Og vi vet jo at Jesus, han skal skinne som sol, han skal være lys for oss. Vi trenger ikke lampe av noe slag, eller elektrisitet, eller lys ifra en lampe. Men Jesus er lyset for oss. Og vi skal aldri mer vandre i mørket, men vandre i lyset slik han er lys. Amen. Og da er vi satt i himmel med han. Ikke bare i håpet, men da ser vi håpet fullendt. Og da skal de som døde i Kristus oppstå først. Og gravene skal åpne seg, og millioner på millioner skal reises opp til det himmelske riket. Og få være hos Jesus, han som frelste de. Og de som er tilbake igjen, som er frelst, ikke som er kristen, for det er bare et merkelapp, men de som er frelst, som har tatt imot Jesus med hjertet sitt, og bekjent han i hele sitt liv, og vandret og følt hans fotspor, de skal få være med. De som har fått den hvite kappen på, skal bli reist opp i sky sammen med ham. Altså, Jesus skal vente der i lufthimmelen og sende ut englene sine. Han skal blåse i basun, øverste engelen. Og da skal de komme opp til der Jesus er. Og så skal de da løftes videre inn i det himmelske riket, sammen med Kristus Jesus. Amen. Så trøst hverandre med disse ord. Ikke skrem hverandre med disse ord. Men trøst hverandre med disse ord. At vi skal bli rykket bort. Og om vi dør, så skal vi leve. Skulle det dryge å vente til Jesus kommer, noe som kan skje, så vil vi allikevel bli frelst og få kjenne Guds herlighet i det himmelske Kanaan, der vi kan sitte og spise sammen med Jesus. Da trenger vi ikke vaske føttene lenger, for da er vi alt rene. Amen. Da er alle rene. Ingenting urent kommer inn der. Så det beste er å ligge av det urene før vi kommer dit. Så at vi lar Jesus vaske oss ren i sitt hellige blod. Han får vaske oss ren her oppe og her. At Jesus ikke bare flytter inn i hodet ditt, men ned i hjertet. Så han sier: jeg er veien, sannheten og livet. Den klare morgenstjerne. Det går ikke an å bomme her. Det er bare en morgenstjerne.
som lyser klarere enn alle de andre. Og det er Jesus Kristus. Og han skal vi følge, og det går an. Hans åk er ikke tungt, det er lett. Det er ikke så lett å vandre etter, men altså i egen kraft, det er nesten umulig det. Men i Jesu kraft, i Guds kraft, så klarer vi det. Amen. Lykke til, venner.